Hvis du skal foreta et valg mellom to alternativer, A i forhold til alternativ B, så må du måle nytten av disse alternativene, hva du får igjen hvis du gjør A eller B. På en måte. En måte å gjøre det på var, som nevnt i forrige foredrag, å bruke kvalitetsjusterte leveår. Det man da gjorde, var å se på disse antall leveår man har bortover den aksen, og kvaliteten der på den aksen. Så er det også slik at hvis du lever her i så god kvalitet, og plutselig så får du en sykdom, og kvaliteten faller, og du lever det til, og du går bort der. Hvis du har intervensjon som gjør at du kan leve lenger i det du blir syk, og kanskje med en ikke så høyt fall, med høyere kvalitet enn du også ellers ville hatt, så kunne du fått det livet med intervensjon eller med en medisin. Så altså nytten målt ved det området her, som er i hvor stor grad og hvor du forbedrer kvaliteten, og hvor lenge du får oppleve det. Så det er nytten av behandling, og da kan du sammenligne behandling A med behandling B, og se på hvilken behandling som gir deg flest kvalitetsjusterte leveår. Det er relativt intuitivt. Det som er vanskelig, det er selvfølgelig å måle i hvor stor grad en behandling øker kvaliteten på leveårene dine. For eksempel, hvordan kan det ha seg at vi ender opp her? Hvordan vet vi at en behandling mot hjerteflimmer gjør at du øker kvaliteten fra så mye og opp til så mye? Hvordan kan du sammenligne det å ha hofteproblemer med det å ha hjerteflimmer? Hva er kvaliteten på leveårene i de ulike tilstandene? Det er et vanskelig spørsmål å svare på. Og det finnes ulike måter å gjøre det på, og nå skal jeg gå gjennom teorien uten å si så mye om hvilken metode man nødvendigvis mener gir det riktigste svaret, men det er teorier som gir oss svar på, i hvert fall i teorien, på i hvor stor grad hvor ille det er, eller hvilken kvalitet man har på de ulike leveårene. Så det er i hvert fall fem ulike metoder som prøver å gi disse svarene. Den første metoden, det kalles på engelsk Visual Analog Scale. Og det er rett og slett bare å spørre folk. Du på en skala fra 0 til 1, for eksempel, hvor 1 er best helse. Gitt at du har hofteproblemer, kryss av på denne skalaen hvor du mener du befinner deg. Mange vil svare der, andre svarer der, og så videre. Og hvis det viser seg at folk med hofteproblemer i gjennomsnitt svarer 0,6, så sier vi at ja, kvaliteten på et leveår med hofteproblemer, det er 0,6. Så hvis du klarer å finne opp noe, en intervensjon eller medisin, som gjør at de får en forbedring i helsen, sier de klarer å få perfekt helse igjen, så har du fått en forbedring på 0,4. Ganget med antall leveår du da også får ekstra. Så det er en enkel måte, og du bare spør folk om deres egen opplevelse av kvaliteten på leveårene de har. En annen metode, det er det som på engelsk kalles Standard Gamble. Det man da gjør er å gi folk et valg. A. Du kan fortsette å leve i den helsetilstanden du har nå. Si noe hjerteflimmer eller hofteproblemer. Og spørsmålet er å sette tall på kvaliteten på de leveårene du har nå. Det er det vi prøver å gjøre. Så du kan velge å fortsette å leve med den kvaliteten du da har, Q, stjerne, eller B. Du kan velge å foreta et inngrep, men det inngrepet er forbundet med en viss risiko. Hvis du foretar det inngrepet, så kan to ting skje. Det ene, sier det sannsynligheten for at det skal skje, er P. Det ene som kan skje er at du får perfekt helse. Q. Perfekt. Du blir frisk. Og si at verdien på en perfekt helse, kvaliteten på leveårene dine, da er 1. Det er det beste du kan få. Men det andre som kan skje hvis du velger å gjøre B, altså et inngrep, det kan være at du dør. Det er en risiko forbundet med dette. Q, D. Og vi sier at det er 0. Det er det verste som kan skje. Kvaliteten på leveårene dine går ned til 0. Og sannsynligheten for at det skal skje er 1 minus P. Ja, på hvilken måte kan dette valget avsløre hvor ille eller hvor godt du har det? Jo, desto
I større grad du er villig til å ta risiko, desto verre har du det. Så desto mer vi observerer at en person er villig til å ta en høy risiko, velge en operasjon med en høy risiko, desto verre er den opprinnelige tilstanden. Så i den avveiningen her, så kan vi, den kan vi bruke til å si noe om hvor ille tilstanden er. Rent formelt så kan det skrives slik at hvis du finner den sannsynligheten som gjør at personen er akkurat, synes at A er akkurat like bra som B, så for eksempel du kan nå få fortsette å leve i den tilstanden du er, eller du kan ta et inngrep hvor sannsynligheten for å overleve er 0,9, så da blir sannsynligheten for å dø 0,1, og så sier du nei, det er for høy sannsynlighet for å dø, da gjør det ikke. Men, ja, ok, hva om vi sier at sannsynligheten for å overleve er 0,95, slik at sannsynligheten for å dø er 0,05, altså 5% sjanse for å dø? Sier du ja, da er de villige til å gjøre det. Så da har vi altså funnet det punktet som gjør at du synes at A er like bra som B, omtrent. Du prøver ut forskjellige sannsynligheter og finner en sannsynlighet som gjør at personen sier at A er like bra som B. Det du da har avslørt, det er at A er lik B. Med andre ord, verdien av de to alternativene skal være de samme. Verdien i A, det er Q-stjerne, det er de verdiene av de leveårene du har da. B, den er litt mer komplisert, for der kan jo to ting skje. Det ene, da ganger du utfallene med sannsynligheten for at det skal skje, for å finne verdien av det. Og det er jo da, det ene som kan skje er at du får perfekt helse, 1. Er det satt til. Og sannsynligheten for at det skal skje er P. Så da ender vi opp med 1 ganger P, som er P. Pluss, hva kan skje ellers? Jo, det kan skje at vi får elendig helse, altså vi dør. Det er sannsynligheten for at det skal skje er 1 minus P, og det ganger vi med verdien av å ha så dårlig helse. Men den er 0. Den dårligst mulige tenkbare helsen er 0. Så 1 ganger 1 minus P ganger 0, er P pluss 0. Så står vi igjen med at verdien, den tallverdien på de leveårene dine, den er gitt ved P. Den sannsynligheten som gjorde at du akkurat ble likegyldig, eller syntes at A var like bra som B, når du foretok disse valgene. For eksempel, du sa at A var like bra som B når P var 0,92. Ja, da har jeg funnet en verdi 0,92, som sier noe om kvaliteten på de leveårene du har ved hjelp av den sannsynligheten. Så det er en metode. En tredje metode, det er noe som heter time trade-off på engelsk. Time trade-off. Igjen så har du et valg mellom A og B. A, du kan fortsette å leve i den tilstand du har nå. Q-stjerne i 3 år. Okay. Det andre du kan gjøre, B, du kan få perfekt helse. Vi har sagt at det er verdi 1. Q frisk, altså like 1. Hvor lenge får du det? Jo, vi sier at du får det i 3 år, lille t. Så nå blir poenget, hvis jeg nå varierer lille t, og spør, hva vil du gjøre, A eller B? Og si at du har 10 år igjen, du tror at du har omtrent 10 år igjen å leve nå, for eksempel. Ja, vil du ha 5 år med perfekt helse, eller 10 år med den helsen du har nå? Sier du, nei, jeg vil helst ha 10 år med den helsen jeg har nå. Ja, hva om jeg kan gi deg helt opp til 9 år? Med perfekt helse. Vil du ikke heller ha 9 år med perfekt helse enn 10 år med den helsetilstanden du har nå? Ja, da kan denne velger å ta alternativ B. Så vi prøver å finne den T-verdien, lille T-verdien, som gjør at du akkurat switcher fra A til B, eller akkurat synes at A er like bra som B igjen. Men det vi nå gambler ikke egentlig med at du skal dø, men vi bare bytter leveår. Slik at vi bytter noen dårlige år mot litt færre gode år. Det er vi villige til å gjøre, for vi vil heller ha gode år enn dårlige år. Ja, det vi har funnet da, hvis vi sier at A er lik B, det er at 1
A er lik B. I dette tilfellet så betyr det at Q stjerne ganger T er lik QF ganger lille T. QF vet vi er 1. Det er perfekt helse. Så det er 1 ganger T, så da står det bare, egentlig bare T her. Ja, T igjen betyr at Q stjerne er lik lille T delt på store T. Så for eksempel, hvis du nå sa at de du kunne få 10 år i den helsetilstanden du har, det var for eksempel med hofteproblemer, og så sier du at du synes det er like bra og da leve 8 år uten hofteproblemer. Å leve 10 år med hofteproblemer er like mye verdt som å leve 8 år uten hofteproblemer. Hvis du sier det, så betyr det at du implisitt sier at det å leve med hofteproblemer, kvaliteten på de leverne, det er 8 delt på 10, altså 0,8 i skalen går fra 0 til 1. Så med hjelp av denne metoden kan vi avsløre kvaliteten på leverne. Det finnes andre metoder igjen. Det finnes en metode hvor du foretar en avveining mellom du kan velge igjen A og redde en persons liv. A. Redde en. Eller B. Gi behandling til et visst antall personer. Behandle en. En personer. Og så varierer vi en. Og ser etter, velger du A eller B? A eller B. Og det vil da avhenge av hvor ille tilstanden er, og hvor mange personer du her får lov til å behandle. Og ved hjelp av det igjen så ser vi hvor ille tilstanden er. Dette kalles ofte person trade-off-teknikken. Person trade-off. For det vi gjør her er å bytte bort en person, eller et liv, et leveår, mot at du får mange andre som får behandling. Den femte metoden som vi skal nevne her, det er en metode hvor du rett og slett bare bruker de instrumentene eller de undersøkelsene du har gjort på befolkningen når det gjelder helse og kvaliteten på deres helse. Så det er rett og slett å bruke eksisterende spørreundersøkelser, og det kan være ting som EQ5D for eksempel, som er et spørreskjema som er ofte brukt, hvor man har spurt 5 spørsmål som går på helsetilstanden. Kan du bevege deg uten hjelpemidler? Er du deprimert? En rekke 5 sånne spørsmål. Om man kan svare ingen problemer, eller noen problemer, eller mange problemer. Slik at hvis noen svarer ingen problemer på alle 5, så blir det scoren 0. Og svarer man mange problemer på alle, så vil det da maksscoren bli 10. Men så kan det hende man legger ulik vekt på for eksempel at man synes det å kunne bevege seg er viktigere enn noen av de andre alternativene, dimensjonene i EQ5D, så man må veie det. Men man får en skala. Og man får det slik at alle som har hofteproblemer, siden de ligger i gjennomsnitt, så skårer de 8. Så da har du altså et mål på en skala som sier noe om hvor ille det er hofteproblemer, ved hjelp av befolkningsundersøkelser. Hvordan har de opplever de helsen sin? Og det finnes mange slike mål. Det kan være EQ15D, det er SF36, og så videre. Så det finnes mange, mange mål som man kan bruke, hvor man prøver å lage indekser som måler helsen til folk, og hvor god den er. Og det kan man bruke når man skal prøve å lage beregninger, hvor man skal si noe om i hvor stor grad en behandling fører til en forbedring i livskvaliteten. Så selv om det kan virke helt håpløst og vanskelig, så finnes det i hvert fall teoretiske metoder som gjør at vi kan sette en verdi på forbedringer som følger av ulike intervensjoner. Det er klart, hvilken av disse man skal velge, og i hvor stor grad man stoler på resultatene, det vil avhenge av mange praktiske problemer. Hvor flink man er til å stille spørsmålene, og i hvor stor grad man får en representativ gruppe, og om folk virkelig har tenkt gjennom svarene slik man ønsker, og så videre.
Men det finnes i alle fall metoder som i teorien skal gi deg svar på dette spørsmålet. Og hvor ille er det å ha hjerteflimmer i forhold til hofteproblemer osv.